Ja, det bare opp til dere som sitter her. Så hvis dere blir enige, så går det greit. Og hvis dere ikke blir enige, så går det ikke greit. Det er veldig enkelt. Det er ikke helt sikkert at alle vil synes at det er relevant å sammenligne utviklingen i Oslo med Grimstad på de havnearealene som vi skal fraflytte, eller som vi er midt i fraflyttingsprosessen av, så skal vi sannsynligvis bygge, nybygge ca. 1 million kvadratmeter. Og gitt at nybyggingen her er snakket om 50 000 kvadratmeter, så er det altså 1-20 ganger. Så det kan virke stort i forhold til noe som kan virke lite, men jeg tror at mange av problemstillingene faktisk er de samme. Og i motsetning til den første innlederen som mente jeg hadde hytta her, så er det faktisk ikke tilfellet. Det er lenge siden jeg har vært her, og jeg er ikke oppdatert på situasjonen, hverken den politiske, hvor trygt Hans sitter, siden jeg skal tydeligvis være i samme parti som han, og det er ikke sikkert at han kommer til å være så veldig begeistret for det jeg sier, men sånn får det være. Så jeg er ikke helt oppdatert på situasjonen, men et lite sånn helikopterflukt over dette er grunnlaget for det jeg skal si noe om. Og jeg kommer til å forsøke da og først på de forskjellige temaene og legitimere at jeg kanskje har noe å si på punktet, og at vi har noen erfaringer som kanskje kan være relevante. Og så kommer jeg til å si litt grann om hva jeg syns om det vi kan se ut herfra. Fint. Dette var Oslo Havn før noen begynte å tukle med den. Før folk begynte å snakke om at de skulle drive med byutvikling og så videre. Da kontrollerte Oslo Havn hele sjøfronten i Oslo, fra Ormsund, rundt Sjursøya, gjennom Sørvenga, rundt hele Bjørvika, Vippetangen, hele Akershusstranda, Rådhusplassen. Så var det et lite sånn hopp hvor da Aker-konsernet kontrollerte Aker-verf, og så kontrollerte vi Tjuvholmen og Filipstad og Hjortnes hele veien rundt. Og det var kjempefint, det var behagelig, ordentlig, stor plass, greit å holde på. Og folk hadde jo ikke noe ned langs den sjøen å gjøre. Det var da ingen grunn til at vi skulle ned dit. I motsetning til det som kanskje innlederen innledet med, nemlig at jeg hadde noe innspill i forhold til det Fjordby-vedtaket som ble gjort, så er det feil. Det var gjort før jeg ble bedt om å være havnestyreleder. Så vedtaket var gjort, og så var det noen som ringte og spurte om du kunne tenke deg å overta som styreleder i havnen, og se om du kunne bidra til å gjennomføre dette. Og det sier jeg, det synes jeg høres morsomt ut. Jeg kan ikke noe om havn, jeg kan egentlig ikke noe om de politiske vedtakene heller. I tillegg så bor jeg i Bærum kommune, så jeg vet knapt nok hva som skjer i Oslo. Men det kunne vært interessant. Da ble jeg ringt opp på Aftenposten, rett etter at jeg var utnevnt som havnestyreleder. Og Aftenposten sa, ja, vi har jo dette Fjordby-vedtaket, og det blir vel aldri realisert, for havnen er jo mot å frigjøre noe som helst. Og det er vel bare sånn papirvedtak, sånn som politiske vedtak pleier å være. Papirvedtak som ikke blir gjennomført. Ja, det var interessant at du sa, jeg skal tenke på det når jeg kommer inn i den stillingen. Og det er det samme som en havneplan i Grimstad. Det er på en måte bare et papirvedtak. Det blir ikke noe av det papirvedtaket hvis det ikke legges kraft til gjennomføringen. Og kraft betyr på en måte ting i denne byen som kanskje kan være litt uvanlig i forhold til interesser som må settes til side, i forhold til parter som må samarbeide, i forhold til parter som ikke kan få det akkurat som de vil. Fordi det norske samfunnet er preget av at alle kan si nei, men ingen har makt til å si ja. Og for å få til en havneplan, så må noen kunne si ja. Og for å kunne si ja, så må du enten nøytralisere de som sitter der og kan si nei, eller må få med deg så mange at du liksom får en bevegelse i det. Og akkurat den problemstillingen vi har hatt i Oslo, og den medførte da at Oslo Havn, gjennom et såkalt vedtak som vi gjorde 19. september 2000, altså for 12 år siden, så sa vi at ok, fint, vi skal gjøre disse områdene her, som er våre gamle, eller våre havneområder, de skal vi gjøre tilgjengelig for byen, slik at byens befolkning skal kunne komme ned til havnen, eller ja, ned til havnen, ned til sjøfronten, under forutsetning at vi får lov til å utvikle en høyproduktiv, arealeffektiv havn nede i syd. Det tok oss 9 år før kommunen aksepterte at vi faktisk skulle få lov til å utvikle den havnen nede i syd, for de ønsket stort sett havnen flyttet til det kjente stedet ut. Det kjente stedet ut er vanskelig å finne. Og dermed så ble den værende der den ble, for det fantes ikke noe sted å flytte havneaktivitetene til. Men det tok 9 år før det gikk under huden på en måte det kommunale flertallet i Oslo by, og man fikk en reguleringsmessig sikkerhet for at man kunne utvikle denne havnen og gi fra investere så mye som vi gjør for å utvikle selve havnedelen. Det betyr at vi samler all godstrafikk innenfor et lite areal. I praksis
så halverer vi arealet og endrer strukturen I havnen slik at vi kan fordoble volumet. For de av dere som husker litt fra skolen, så blir det da på en måte fire gangeren I produktivitet. Og det nødvendig hvis du skal få lov til å bli værende I nærheten av en by og drive en havn. Så det at man omstiller seg på havnesiden en viktig forutsetning for at man kan frigjøre bysiden. Og det på en måte en viktig forutsetning at man kan frigjøre bydelen I Oslo for å få økonomi til å gjennomføre det som på havnesiden. Så det vi da har lovet å fraflytte, og som vi holder på å fraflytte, cirka et areal på 500 mål. Og de 500 målene flytter vi fra I et tempo som mye høyere, viser det seg I ettertid, enn det byen greier å beslutte og utvikle. Skal vise noen eksempler på det. Så fra å være den store bremseklossen I en byutviklingssammenheng, hvor havnen egentlig var imot alt, så snudde vi og så sa at Fjordbyen, det vårt prosjekt. Som byen kan få lov til å være med på. Vi skal realisere Fjordbyen, og vi skal på en måte bidra til at dette går. Og dermed har vi frigjort arealer og tilrettelagt for arkitektkonkurranser og tilrettelagt for utbyggingsavtaler og så videre og så videre, I et tempo som byen knapt nok har greid å følge med på. Og mange, inkludert I hvert fall en som sitter I denne salen her, synes at det har gått for fort til tider. Men hvis du først skal... Ja, rakk opp hånden, han skjønte hvem du var. Men... Hvis du skal gjennomføre noe, så det bedre på en måte å få det gjort. Hvis du har gjort noe feil, så kan jeg gjøre det om igjen. Det jeg har vært I Hongkong, og det river inn sånne høybygg. Som bare, de bare 40 etasjer høy, de alt for lave. Du må få det ned og få opp noe som større. Så vi må ha en dynamikk inn I dette samfunnet. Vi kan ikke liksom, alt bedre hvis vi bare tenker oss veldig nøye om. Vi og vår generasjon får tenke oss, så får vi gjennomføre, altså får kritikk for det vi gjorde. Og hvis vi gjorde alt for galt, så får vi forsøke å rette opp. Og her I byen jo mye å rette opp. Så det ingen grunn til å ikke starte på det arbeidet nå. Men havneplanen, altså strategiplanen, var å konsentrere godsvirksomheten, flytte fra byområdene og ta den belastningen det var. Det ingen som synes noe særlig synd på oss at vi liksom utraderer de kundene som vi hadde på 20-ålder, men utraderer de kundene som vi har på Filipstad, utraderer de kundene vi hadde I Bjørvika på Sør-Engelstikkeren og flytter de og omorganiserer, river skur og bygger nye og så videre. Egentlig ingen som særlig interessert I det, men det nødvendig, og det nødvendig for å få tilstrekkelig hva skal vi si, fart I den øvre utvikling og få tilstrekkelig sikre rammer på at fint, havnen skal vekk, og vi flytter som sagt litt for fort, men det må være helt klart for de som skal byutvikle at her kommer det faktisk muligheter for å byutvikle, og rammene ser omtrent slik ut. Og så tar jeg et lite glimt bort hit, og så sier jeg at det kaja der, og dette tullet som dere har med noen sånn avlastning og pålastning her, sånn bare bortkastet, vet du. Den havneaktiviteten som kommersiell, som igjen I Grimstad havn, få den ut. Få den ut. Den har ikke livets rett på sikt. Det helt meningsløst å bruke 50-100 meter av den kajfronten her og et areal I bakkant av den for å kunne tilrettelegge for at det skal være kommersiell båtbasert eller havnebasert eller lastbasert trafikk inn I Grimstad. Sorry to say. Flytt inn, lag en avtale med Nymo og syd for Nymo. Det en fin kaj og det noen åpne arealer som sikkert kommunen kan ekspropriere og tilrettelegge for den kommersielle båttrafikken som måtte komme til Grimstad. Jeg tror man gjør en kardinalfeil på dag 1, hvis man sier at ja, vi har noe alltid hatt, og vi skal ha litt av det, og vi kan ikke kaste det helt ut, og så videre og så videre, vi må tenke på. Dessuten så han kameraten varaordføreren, og han har impulser på planutvalget, og så videre. Jeg har ikke anelse om hvordan dette men jeg regner med at det sånn. For sånn var det I Oslo. Ikke sant? Fordi de vi kastet ut Norske Skog og en masse kunder, og de hadde jo kontakter, særlig Høyre, som ikke syntes dette var noe bra, for det var alle velgerne der som kom og ringte på døren, men de måtte bare kastes ut. Og sånn det her også, du kan ikke bruke dette egentlig ganske lille og trange området til en sånn dualistisk funksjon. Hvis du nå først har dette grepet, og kaller det så smart som det gjort en havneplan, hvis det egentlig en byplan, hvor du kaster ut havnen, men det et fint navn, havneplan. Hvis du nå først gjør det grepet, så gjør det helt og holdent, og ikke kompromiss. Arealet for lite, det blir for dårlige løsninger, og dere kommer til å må inngå alle mulige slags sånne detalj,
kompromisser når det kommer til utfordringen av arealene. Gjør det grepet. Flytt inn. Det er dypt nok inn der. Det all kommersiell båttrafikk som kan tenkes å komme til Grimstad overskuelig fremtid. Det nesten en ledig kai der, og så videre. Og så kan du godt ha en sånn, kanskje du skal ha en sånn fjordferge, det har vi i Oslo. Det ganske morsomt. Har ikke noe særlig trafikk, men i og fra ok. Og så er det jo fint med sånn cruiseskip, og heldigvis er Grimstad så liten at dere bare kan få de minste og mest eksklusive cruiseskipene til Grimstad. Dere kan ikke få de store, de helt super eksklusive. Og det flott. Tilrettelegg for det også, det gir liksom litt image og prestisje, men ikke noe mer enn det. Fint. Kan jeg fortsette, eller er jeg liksom persona non grata? Litt i tvil, men vi får gå videre. Det neste, eller det som egentlig var det store spørsmålet i Oslo, det var gitt at man nå har tatt beslutningen om å fraflytte disse byarealene. Hvilken rolle skal havnen da ha? Er det da rimelig at en havn som først og fremst skal liksom drive med havn, skal også på en måte gjøre noe med disse fraflyttede, attraktive byområdene? Der i hvert fall en som mener noe helt annet enn meg i salen. Og min oppfatning var veldig enkelt at når vi flytter fra disse havnearealene, så kan vi ikke la det være åpent areal hvor hvem som helst liksom kan komme med flagget sitt og plassere flagget og si at dette er mitt, dette vil jeg ha. Enten vedkommende da var ansatt i plan- og bygningsetaten, eller var på en måte en arkitekt, eller hadde en annen type interesse. Vi måtte ivareta grunneierrollen når vi flyttet fra områdene. Ikke fordi det er så gildt å være grunneier, det er det for øvrig også, men fordi det var en måte å etablere et forhold til kommunen på, hvor ikke alt foregikk innenfor den kommunale sektor, nemlig at det var noen som var en grunneier, som hadde plan- og bygningsetaten og de offentlige myndigheter som, holdt på å si, motspiller. Og grunnen til at jeg opptatt av det spillet mellom plan- og bygningsetat, kommunen og administrasjonen og helt fornøyd i Oslo kommune, byutviklingskomitee og så videre og så videre, og havnen, det er at da alle konflikter må ut i det offentlige rom. Det er ikke mulig å løse innenfor det lukkede rom i en kommuneadministrasjon med en ordfører og en rådmann og en plansjef og to saksbehandlere og sånn, som liksom rotter dette til. Det må ut i det offentlige rom når man har to aktører som ikke ligger under samme sjef. Og det betyr at vi har fått mange flere konflikter ut i det åpne rom enn det vi ville hatt hvis alt var overlatt til Oslo kommune og plan- og bygningsetaten og EBY, som heter Oslo Energi og Eiendoms- og byutviklingsetaten i Oslo kommune, til å håndtere dette. Jeg har stor tro på det, for jeg har tro på at ved at folk engasjerer seg og ser hva som foregår, så får vi til syvende og sist forhåpentligvis bedre løsninger enn hvis de ikke ser det. Så det var grunnen til at vi slåss for det, og det ble stadfestet i et brev som vi fikk da fra kommunen om at ja, det er Oslo Havn som skal på en måte tilrettelegge ved salg av 20-ålmen, som var det første byutviklingsprosjektet vi begynte med. Slik at Oslo Havn skal gjøre det, og Oslo kommune skal ikke overta den tomten, ta den inn i kommunekassen for å si det sånn, og så levere den til EBY, og så kan liksom det ordnes internt i kommunen. Dette var et problem i Oslo. Jeg tror faktisk at problemet er kanskje vel så stort i Grimstad. Hvordan få på en måte noen spillere som spiller mot hverandre, eller hvor, på en måte, hvertfall, hvor det er ulike miljøer som kan komme frem til ulike løsninger, og så kan man bryne de løsningene mot hverandre, og så vinner den beste løsningen. Det er ikke makten som vinner i et lukket rom, men det er den beste løsningen som vinner i det offentlige rom. Det er en spennende tanke, og som jeg tror er en nødvendig tanke, også for sånne, hva skal vi si, mindre utviklingsprosjekter, som i dette området her. Grimstad Havn da, det er alltid litt morsomt å søke på internett. Så jeg fikk to treff på nettkatalogen. Og der er det Grimstad Havnevesen, Storgata 2A. Postadresse CO Grimstad kommune ved regnskapsavdelingen. Så det er jo tydelig hva kommunen har tenkt å bruke. Hva skal jeg si, havnens arealer til.